Tredje nattskift utført, klokken 7. Rett hjem ligger meg. Har ikke så mye mer å si. Jeg stuptrøtt. Jeg må få meg litt søvn. God morgen, eller god ettermiddag er det vel for de fleste. Nå klokken 4:30. I dag så ble det ca. 6 timer søvn. Så da er jeg oppe i ca. 16 timer siden onsdags morgen. Nå er det lørdag. Så da blir det 16 timer fra onsdagsmorgen til søndagsmorgen. Så igjen, det skal bli spennende å se totalen når nattuken er ferdig. Frokost, det er det samme som i går. Jeg har fastet i 16 timer, så da er det å få i seg et kaloririkt måltid. Hamburger, brød, bacon og egg og et rødt eple. Og så få hydrert seg med en halv liter vann. Når jeg er på natt så tar jeg også D-vitaminene, og det er i lag med et fettrikt måltid, for da optimerer du opptak av D-vitaminer. Så da skal jeg spise, og så tenkte jeg skulle prate litt om ulike måter å sove på når du er på nattskift. Når du jobber natt, så er søvn og innhenting den største utfordringen etter min mening. Hvordan du skal angripe den problemstillingen, det er ikke enkelt. Men jeg skal komme med 2 forskjellige variasjoner. Når du er i natteperioden, så er det 2 forskjellige metoder som oftest blir brukt, erfarer jeg. Den ene er den som jeg følger. Det er hjem, 7:30, sove. Jeg får ikke sove lenge, så jeg våkner gjerne alt fra mellom 12 og 1:30. Holder delvis kroppen og sinnet da i dagmodus under natteperioden. Jeg ligger meg igjen da rundt 7-tiden om kvelden og håper på at jeg får gjerne en 2 timer søvn. Sånn at total kanskje havner på ca. 6 timer. Den andre metoden å gjøre det på er å komme hjem fra jobb, 7:30, gjerne spise frokost. Da sover du til klokken er 3, 4, 5, alt ettersom hvor lenge du klarer å sove. Fordelen med den første metoden, å våkne tidlig og stå opp, det er at etter min mening, du holder kroppen delvis i dagmodus. Så når jeg da skal snu tilbake igjen til dagen jeg er ferdig med nattuken min, så mener jeg at da har jeg vært 50-50 i begge deler, og igjen da lettere å switche tilbake igjen til dagmodus. Den andre metoden, du får gjerne en 8 timers søvn, men igjen etter da min mening, så er du da med og snur hele rytmen til både kroppen og sinnet ditt til nattmodus, at du skal alt skal være våken på natt. Den metoden der du sover helt til ettermiddagen, 4-5 om ettermiddagen, den funket ikke for meg. Jeg fikk det til før i gamle dager, skal vi si en 5-6 år siden. Da gikk det, jeg fikk sove, men det ble verre med årene som gikk. Det gikk faktisk utover både humør og energi og, hva skal man si, nesten syken. For man er jo ikke ute i dagslys og de tingene der. Og jeg har jo snakket om D-vitamin, hvor viktig det er for kroppen. D-vitamintilskudd, det har jeg. Så den metoden, den har jeg gått vekk ifra. Jeg har det heller litt tøft nå med å bruke den første metoden med å våkne tidlig. Det er nå egentlig ufrivillig, men den funker best for meg. Kommer hjem når solen er på vei opp. Du har fått den terapien på vei hjem, at kroppen skal være våken. Solbriller på, helst. Et par ting i tillegg som er lurt når du kommer hjem og skal sove, det er å ha et helt mørkt rom. Lysdempende gardiner, det får man kjøpt. Ha rommet passelig temperatur, ikke for kaldt, ikke for varmt. Det kan forstyrre søvnen din, og så helst i en ønskeverden så er alt lydtett. Det fungerer jo ikke alltid. Så hvis du er var for lyder og dunk og biler som kjører forbi med anlegget på, det er dumt det. For de som har familie og unger og sånne ting, så er det veldig mye hopping og spretting og kanskje litt skriking og gauling, koser seg. Men det er ikke så kjekt for deg som ligger inne på rommet og prøver å få sove til neste nattskift. Så ørepropper, det kan være en god ting å investere i. Plugg de inn og prøv å slappe av. Jeg føler det er viktig å lytte ikke bare til kroppen, men til de andre faktorene som skal fungere i ettertid av et nattskift, og ikke bare under nattskiftet. Som sagt, vi har friperioder, vi som har nattskift som arbeider, og jeg mener at det bør være kvalitet, en viss kvalitet på den frien din også. Når du kommer til friperioder, eller fri etter natteperioder og sånt, så er det er ikke fri. Den tiden du har etter nattuken din, der prøver du å hente deg inn igjen, både fysisk og psykisk. For du blir sliten i hodet ut av det, og du blir fysisk sliten på grunn av den døgnrytmeforstyrrelsen. Så
Friperiode etter nattuke, det ikke en friperiode, det en jobb. Jobb å komme seg tilbake igjen til hektene. Jeg tror det mange som misforstår det med friperioder, at vi har veldig mye fri, så vi har det veldig bra, men det en jobb i etterkant, spesielt av en natteperiode. Jeg nevnte det i går, men jeg tar det nå også, for jeg synes det en viktig del av det med søvn og mangel på sollys og sånne ting når man jobber natt. Det at du tar D-vitamin, følgelig, gå til en lege og sjekke D-vitaminnivåene dine. Men igjen, Norge og resten av verden, eller store deler av verden, har veldig ulike anbefalinger på hvor stor mengde du skal ta. Så research litt på D-vitamin og hva effekt det kan ha på kroppen din. Hvis du sliten og gjerne humøret litt nede, så kan faktisk D-vitamin hjelpe. Du begynner å bli tom i hodet jo lenger ut i natteperioden du går, og igjen jeg har hatt ca. 16 timer søvn siden onsdags morgen, og det begynner å kjennes på. Men jeg sov litt lenger i dag, så håper jeg at jeg får sove litt mer i morgen. Jeg nevnte dette i tidligere episoder, at jo lengre ut i natteperioden du går, jo lettere blir det. Men så skal du tilbake igjen. I morgen så tenkte jeg at jeg skulle prate litt om de positive og negative sidene ved det å jobbe nattskift. Og så vil jeg benytte anledningen en gang til og takke alle som abonnerer på meg. Det setter jeg veldig stor pris på. Så hvis du har lyst til å følge fortsettelsen på denne vloggen om nattskift, så bare hooker du av på abonner. Gjerne bjellen, den rett i siden av, og så får du et varsel neste gang jeg laster opp en video. Da slipper du gå inn og sjekke. Veldig enkelt. Da får jeg pakke bagen min og gjøre meg klar til å gå på nattskift. Så prates vi litt i morgen tidlig når jeg ferdig på jobb. 3 igjen, så det fri. Yes. Da begynner snuingen. Det også skal jeg vlogge. Ha en fin helg, ha en fin kveld, så snakkes vi i neste vlogg. Hei da!